Så da, det jeg pleier å gjøre når jeg har en oppgave, det er at før jeg går på spørsmålene, eller jeg kan godt lese hele oppgaven for å få en oversikt, men så er det det å oversette den teksten til noe, la oss si, matematisk språk, eller å lage en tegning. Så her har jeg en bok som er 20 cm brei, 24 cm høy og veier 1 kg. Da vil jeg gjerne tegne den boka. Så jeg tegner boka sånn her, enkel tegning. Og så fører jeg de størrelsene her, de måleverdiene. 20 cm brei, og så 24 cm høy. Sånn her. Og så veier den 1 kg. Så jeg skriver massen, det er M, er lik 1 kg. Da står alt som står i den første setninga, det er i tegninga mi. Og dermed så trenger jeg ikke lenger lese tekst. Jeg har bare ei tegning som Målet med den tegninga er å gjøre det enklere. Da ser jeg det for meg. Og så skal jeg regne ut trykket fra boka på et bord, så da kan jeg tegne et bord. Og at jeg kan tegne boka mi på bordet. Sånn er det. Og da kan jeg Ja, da kan jeg begynne å tenke kraft og Så jeg må finne hva Jeg har ei kraft F. Hvor kommer den ifra? Den kommer ifra at bordet har en vekt. Den har en vekt som vi godt kan kalle F, da. Så da må jeg finne F. Hva er F? Og så må jeg finne arealet A. Hva er arealet A? Og så, når jeg da har funnet det, så kan jeg regne ut det. Så jeg må identifisere hvilke verdier trenger, og hva er det de egentlig betyr. Og det hjalp det litt. Ja, men ganger du nå 24 ganger 20 for å få kvadratcentimeter? Ja, du må få et areal. Så hvis vi begynner med arealet, da. A, det er altså Jeg kan tegne det rektangelet. 20 cm, 24 cm. Så A er det arealet her. Og så, hvis jeg ganger de to, 20 ganger 24, så får jeg 480 kvadratcentimeter. Og da har jeg kvadratcentimeter. Men det var det med de formlene, at vi må passe på å bruke S-enhet. Vi må ha S-enhet. Og S-enhet for lengde er meter, så S-enhet for areal, det er da kvadratmeter. Så hvis jeg har i kvadratcentimeter, så kan jeg ikke jeg har ikke lov å bruke det i formelen min. Jeg må først ta det over på en S-enhet. Og dermed så må jeg regne om 20 cm til meter før jeg gjør det her. Så det er 0,2 meter, og 24 cm er 0,24 meter. Og da får jeg et areal på 0,2 ganger 0,24, som blir 0,048 kvadratmeter. Da har jeg et areal med en S-enhet, og den har jeg lov å bruke. Altså den verdien, altså hvis det er med S-enheten, så har jeg lov å bruke det i formelen. Det her med Jeg bruker de oppgavene for å snakke om S-enhet, så det er nytt, og det er normalt at dere ikke har det. At dere ikke behersker det. Det er en del av den læringa, at vi får brukt det i sånne eksempler. Hva det betyr egentlig, SI? SI står for System Internasjonell, altså internasjonalt system. Fransk, ja. Så det er et Hvis dere tenker det amerikanske systemet med foto, altså tommer og PSI og alt det der, det er et helt
grusomt system hvor dere må, hvor det ikke er sånn en faktor 10 eller faktor 100, sånn som med centimeter og millimeter. Det er bare å gange med 10 eller gange med 100, og det er enkelt. Det er en type regneoperasjoner man lett har i hodet. Mens i USA så er det liksom delt på 8 og sånne helt hinsides måte å ha enheter på. Og det gjør at når dere har formler, de formlene gjelder er lagd for et gitt system, som er i vårt tilfelle SI-systemet. Så formlene gjelder for det, og så for å kunne bruke de formlene, så må vi ha uttrykket måleverdiene med SI-enheter. Og ellers det finnes formler, hvis man, det finnes en formel for å bruke kvadratcentimeter, men da må jeg ha en faktor 10.000 inn i bildet, og det er jeg ikke interessert i. Det blir en innviklet formel. Så jeg ønsker enklest mulig formler, og dermed, og da har man utviklet et system som er tilpasset, altså som henger sammen med de formlene våre. Så det hele går ut på. Og det, hvis man skal, det man skal huske av det, det er at for å bruke formler, nesten hele tiden i fysikk, for å bruke formler, altså så godt som alltid, så må jeg bruke SI-enheter. Så dermed så må jeg vite hva er SI-enheten for de, SI-enhetene for de forskjellige størrelsene, og jeg må alltid passe på at jeg regner om til det, før jeg bruker verdiene i formler. Var det oppklarende? Mm. Skal vi også regne kilo til en SI-enhet? Hva vi bruker da, Pascal? Ja, og da er vi til Pascal, det er en enhet for trøkk, så det blir det du får svaret ditt i. Så, ja, P er lik F delt på A. Mm. Ja, så når du bruker SI-enheter for F og for A, så vil svaret være automatisk i SI-enheten, så da vet du at svaret kommer til å være i Pascal. Men ja. Krafta F, det er en vekt. Ja. Så en vekt, hva er en vekt? Det er, det vil si, masse gange G. Altså, masse gange 9,81. Så her, hva er massen? Hva er massen av boka? Massen av boka er 1 kilo. M er like 1 kilo. Så vekta G, eller ja, vekta G, det er 9,8 eller 9,81 newton. Så det er F. Altså krafta, det er gravitasjonskrafta fra boka. 9,81. Newton. Det er kraften. Det er det vi har kalt F. Altså vi brukte bokstaven G bruker vi for å... F er en generell bokstav for en kraft. G er en bestemt bokstav for en for gravitasjonskraft, altså for en vekt. For en gravitasjonskraft. Vekt og gravitasjonskraft er det samme. Og da blir det P er lik 9,8 delt på 0,048. Altså, og da kan vi skrive Newton. Newton, det er SI-enhet for kraft. Og så 0,048 kvadratmeter, det er også SI-enhet. Kvadrat. Og så 9,8G. Skal man skrive det i formelen? Nei, altså det jeg pleier å gjøre, det er at jeg gjør alle omregningene først, og så... Altså jeg regner om alle verdiene mine til SI-enhet, og så går jeg inn i formelen. Så det skriver du ved siden av. Altså, du skriver G. G er lik 9,81 meter per sekund i andre gange 1 kilo. Så det blir 9,81 newton. Newton, ja, er det samme som kilogram gange meter delt på sekund i andre. Altså kilogram meter sekund i andre, delt på sekund i andre.